Lars-Jørgen Salvesen er tilbake med laget og tilbake på feltet. Hvordan er det? Nei, det er veldig deilig. Det var et savn i nesten hele fjor, så ja, veldig deilig å være tilbake med gutta. Den samhandlingen vår har vært litt dårlig denne uka her, så vi har ikke fått filmet deg noe særlig på feltet. Rolig dag i dag, men hvordan har uka di vært? Nei, først og fremst ekstremt skuffende fra medieavdelingen. Etter det bidraget mitt i fjor, så synes jeg jo det skulle vært på sin plass. Men nei, det har vært veldig fint. Nesten 100%. Skal inn på noen sjekker nå neste uke, og håper jeg blir klarert for spill da. Men jeg har gjort alt utenom spill denne her uka, og det kjennes veldig bra ut. Og jeg føler jeg har trent godt i ferien, så jeg føler meg i god form. Litt innpå der neste ukene, nå en uke til her frem til Spania. Hva tenker du om den tiden foran oss? Nei, altså for min egen del så handler det om å bestå de testene jeg skal bestå før jeg blir klarert, og så handler det om å trene godt, komme inn i det, tilvende seg, spille igjen, få folk i ryggen og ting som det, og så forhåpentligvis så skal jeg være involvert i noen av de treningskampene allerede i Spania. Det er mitt personlige mål, og for gruppa generelt så gjelder det å komme tilbake og få alle mann på trening. Nå har det vært litt kaos, for å si det rett ut, så få samlet gruppa og få trent godt nå fremover blir viktig. Hvordan har det vært denne uka med litt sånn kaos, som du sier? En del spillere borte, og det er jo fortsatt, men det begynner jo kanskje å bli litt bedre utover neste uke. Ja, det håper jeg. Det har vært litt sånn, du vet ikke helt hvem som dukker opp på trening, og har vært litt sånn til og fra, men de som har trent veldig godt, og det har vært god kvalitet på de øktene jeg har vært med på, så det ser egentlig ut som at folk har gjort jobben i ferien og sånn, men dette koronagreiene er vanskelig å gjøre så mye med, så forhåpentligvis så blir de som har vært syke ikke så påvirket det i etterkant, og hvis de blir det, så må vi jobbe med å få de raskt tilbake, for vi trenger alle mann. Så er det noe vi må gjennom, som flere lag også kommer til å kjenne på, så kommer en treningsleir, hvor forhåpentligvis de fleste er friske. Ja, gleder oss til treningsleir selvfølgelig. Det er jo kaldt og sånn her nå, vi har vært litt inne i Hokksundhallen nå, så det har ikke vært helt optimalt, så vi gleder oss til å komme ned til varmeårstrøk og trene på storbanen. Og, ja. Fine forhold på årboken her da. Jo da, det har faktisk vært det, men det er kaldt vet du, og blå negler og alt det der begynner å komme tilbake tidlig, så det er sånn det er på vinterstid. Vi gleder oss til Stepona og varme og gressbaner og salve tilbake i match forhåpentligvis. Forhåpentligvis, det gleder jeg meg til også. Takk skal du ha.